Da er den startet. Da legger jeg på her, ok? Ja, gjør det, gjør det. Da er spørsmålet om du hører meg, Maria. Hvis du ikke hører meg, så håper jeg at du kommer inn til meg. Test av lyd. Tester lyd. Test av lyd. Test av lyd. Test av lyd. Supert, tusen takk. Da har jeg fått vite av deltakere som har logget seg på at lyden fungerer. Jeg venter til klokken er 10.00, så vi får med oss alle. Ja, Jan, dere får oversendt presentasjonen etter webinaret, så det mottar dere alle som er deltakere på webinaret.
Da klokken slaget 10.00. Mitt navn Anita Mørk Torgersen, og det jeg som har fått gleden av å ta dere gjennom dette webinaret med informasjon om hva man burde passe på når man skal levere tilbud til offentlig sektor. Denne seansen lagt opp til å vare ca. 45 minutter, hvorav siste del vil være åpen for at dere kan stille spørsmål. Og så skal jeg forsøke å svare på det som dere eventuelt måtte lure på. Så da kan vi se litt på de temaene som jeg tenkte jeg skulle gå gjennom i dag. Og de da følgende. Hva Doffin? Hva terskelverdier, og hvor mye ligger de på? Hvordan kan dere finne relevante anbud? Og hva det viktigste du burde tenke på når du skal levere et tilbud? Og hva de viktigste reglene? Hvilke dokumenter kan være lurt å ha klart før du besvarer et anbud? Hvordan fungerer tilbudsinnleveringen i Mercell-portalen? Hva med leverandørsamarbeid? Hvilke muligheter er det? Hvordan kan du invitere inn underleverandører i Mercell-portalen? Elektronisk signatur. Hva det, og hvordan gjør du det i Mercell? Og hva viktig å passe på når du skal lage et tilbud? Og når det mulighet for samspill mellom offentlige og leverandører? Så da tenker jeg vi starter med første punktet. Hva Doffin? Doffin jo den nasjonale kunngjøringsdatabasen for offentlige anskaffelser. Denne databasen til for å hjelpe oppdragsgivere med å lage og publisere kunngjøringer i samsvar med regelverket, samt at kunngjøringer over nasjonal terskelverdi skal være tilgjengelig for alle leverandører. Her har du mulighet til å gjøre søk et anbudskonkurranser som av interesse for deg å vurdere og besvare. På Doffin så vil du kunne finne informasjon om regelverk for offentlige anskaffelser. Anskaffelser som overskrider EUs terskelverdi skal i tillegg til kunngjøring i Doffin også kunngjøres i EUs kunngjøringsdatabase for offentlig innkjøp. Den databasen kalles TED. Det står for Tender Electronic Daily. Men da jo spørsmålet, hva disse terskelverdiene, og hvor mye ligger de på? Terskelverdier beløpsgrenser som angir hvilken del av anskaffelseregelverket som skal brukes for en anskaffelse. Nasjonal terskelverdi har blitt justert et par ganger de siste årene, først fra 500 000 opp til 1,1 million, og den siste oppjusteringen skjedde 6. april 2018, da fra 1,1 til 1,3 millioner kroner, og i samsvar med EØS-terskelverdien. Direkte kjøp kan da gjøres på innkjøp som under 100 000 kroner. Så husk at det dere skal forholde dere til nå da at terskelverdien på varer og tjenestekontrakter 1,3 millioner. Alle anskaffelser under 1,3 millioner behøver da ikke de offentlige å publisere ut på Doffin. De kan, men de må ikke. Men alt over 100 000 må gå igjennom en elektronisk portal. Når det gjelder anskaffelser på varer og tjenestekontrakter over 1,3 millioner, så skal det etter lovforskrift publiseres på Doffin. Og når det gjelder anskaffelser på varer og tjenestekontrakter på over 2 millioner, skal det da publiseres i TED. Det forskjell på hvilken sektor du ser på når det gjelder terskelverdier. Forsyningssektoren har en helt annen terskelverdi enn for eksempel sektoren for varer og tjenester. Full oversikt på de nye terskelverdiene finner du på linken som du ser helt nederst på sliden her. Samt så har vi lagt inn en liten oversikt på noen av sektorene som dere også ser her. Men la oss se litt på en annen avtaletype, altså rammeavtaler. For rammeavtaler, enten om det på varer eller tjenester, så skal det etter forskrift om offentlig anskaffelse være begrenset til å vare i maks 4 år. Og et ganske vanlig vilkår at avtalen varer i 2 år med opsjon på forlengelse 1 pluss 1 år. Her skal også opsjonene tas med i regnestykket, slik at alle 4 årene skal legges til grunn for terskelverdiberegningen. En rammeavtale medfører som kjent ingen kjøpsplikt for oppdragsgiver. Når oppdragsgiveren da skal beregne verdi, skal han legge erfaringstall for kjøp av de samme varene og tjenestene til grunn for beregningen. Da tenkte jeg vi skulle se litt på
hvordan dere skal få oversikt over de anbudene som blir viktige for dere å se på. For her har man flere muligheter. Man kan gjøre egne søk på Doffin. Det ikke bestandig like lett å finne frem her. Og ikke minst så skal du være ganske sikker på at innkjøper har kodet med de kodene som du søker med. Samt at du også skal ha full oversikt på koder som er viktige for deg. Det finnes forskjellige leverandører som kan gi deg oversikt i form av en varslingstjeneste på det som blir publisert på Doffin. Men det finnes også leverandører som leverer varslingstjeneste med anbud som er under terskelverdi, samt også private bedrifters anbud. Dette er da i tillegg til det som blir publisert på Doffin og TED. Og det er ingen tvil om at Mercell er jo selvfølgelig en slik leverandør. Men hvis vi skal se litt mer på disse CPV-kodene, unnskyld, da gikk jeg igjen for fort igjen. Det var ikke meningen. Der. Fordi CPV-kodene viser til EU-kommisjonens produkt- og tjenestekoder. Det finnes over 9000 forskjellige CPV-numre, og de blir brukt i kunngjøringene i databasene. Formålene med CPV er jo å standardisere betegnelsen som oppdragsgiver bruker for å beskrive gjenstanden i kontrakten. Noen steder kan du bruke søkeord, det vil da si ord eller fraser som man tror eller mener ligger i tekst eller for eksempel dokumenter på de anbudskonkurransene av varer og tjenester som dere skal levere på. Du har også noe som heter kombinasjons søkeprofil. For hos noen så kan du også kjøre søkeprofiler som har en blanding av søkeord og CPV-koder for å begrense søkene, slik at du får mest mulig tilpasset og slipper mye støy på varslingen. Og dette har du også mulighet til hos Mercell. Da skal vi gå over til hva er det viktigste du burde tenke på i forhold til når du skal levere et anbud. Sørg for at du leser alle krav og spesifikasjonene godt, slik at du kan lage en god oversikt over all dokumentasjon som kreves. Og følg strukturen og kravet i tilbudets utforming som er oppgitt i konkurransegrunnlaget. I konkurransegrunnlaget ligger ofte spillereglene for konkurransen, og det er ikke alltid like mye å besvare som det fort kan se ut som. Vurder om konkurransen er relevant for deg. Sjekk frister, sett av tid i kalenderen. Sørg for å gi utfyllende og presise svar, slik at oppdragsgiver lett forstår hva er det du tilbyr, og at det ikke er noe tvil. Husk at det er dere som er ansvarlig for å levere et korrekt tilbud. Er noe uklart, så still spørsmål. Ikke minst tør å stille spørsmål. Sjekk tildelingskriteriene, altså vektingen fra innkjøper. Prøv å være litt fremoverlent og involvere deg tidlig, hvis og når muligheten er der. For hvis du tenker litt innovativt og langsiktig, så har de offentlige anskaffelsene nå passert en årlig verdi på over 500 milliarder kroner. Som burde gi noen gode muligheter for både store, mellomstore og små bedrifter over hele landet, og innenfor de fleste bransjene. Lever tilbudet i god tid før fristens utløp. Dette er viktig i forhold til om det skal oppstå noen problemer, eventuelt ved innleveringen. Eventuelt at du også vet at du har mulighet til å endre hvis det er noe du skulle ha glemt i tilbudet, eller noe hadde vært feil. Skal vi se litt på hva er det som kan være grunnlaget for å bli avvist i en konkurranse? Det er jo selvfølgelig hvis tilbudsfristen har utløpt. Og det kan være at dere har for dårlig økonomi i selskapet, altså for lav kreditskår. At det for eksempel er manglende erfaring innad i bedriften. Eller at du har manglende gjennomføringsevne, altså at dere blir sårbare. Ikke minst mangelfullt utfylt prisskjema, eller eventuelt andre mangler i tilbudet. Dere kan for eksempel gi tilbud på ukurante varer som eventuelt ikke oppfyller kravspekken. Men da tenker jeg vi går heller og ser på hva som kan hjelpe dere å bli en av vinnerne. For de er ofte de som gjør en god jobb med selve tilbudet og uttrykker seg klart og forståelig. Ikke begår formelle feil og ofte dobbeltsjekker konkurransen før de leverer den inn. Sørger for å levere et komplett tilbud med alt innkjøper ber om. Ikke tar vesentlige forbehold i tilbudet.
oppfyller alle kvalifikasjonskravene. Vinnerne har ofte en god løsning som viser at de har forstått oppgaven og har produktene som blir etterspurt. Det er jo selvfølgelig pris også, for det er ingen tvil om at pris ofte kan spille en stor rolle i en anskaffelse. Da kan vi se litt på hvilke dokumenter som kan være lurt å ha klart når du skal besvare en anbudskonkurranse. Når du leverer inn tilbud over terskelverdien, må dere fylle ut ESPD-skjema. Og da er det ofte sånn at enkelte dokumenter eventuelt skal ettersendes hvis innkjøper ber om det. Så sørg for at du har alle dokumentene tilgjengelig hvis dette skal ettersendes eller eventuelt legges inn med tilbudet. Og da er det, dokumenter som for eksempel firmaattest, skatteattest, husk det må ikke være eldre enn 6 måneder, eventuelt HMS, referanser, tilbudsbrev og så videre. Så les godt igjennom konkurransen og se hva innkjøper ber om. For de har ofte forskjellige dokumenter og krav i forhold til hva slags konkurranse de kjører og hvilke produkter de skal ha, og ikke minst størrelsen på konkurransen. Da kommer vi til å se litt på tilbudsinnleveringen i Mercell. Når dere er koblet opp på en konkurranse i Mercell, eller dere har klikket dere inn på en konkurranse i Mercell-portalen, vil dere automatisk komme inn i konkurransen på en fane som heter status. Husk at det gjelder, om det gjelder spørsmål om selve SPD-skjema, så er ikke det noe vi kan hjelpe dere med, men dere kan gå inn på Difi sine hjemmesider. Der ligger hvert punkt godt beskrevet. Eventuelt Google ESPD, for da kommer det opp. Da skal vi se på en veileder. Da vil dere se at vi havner inn på fanen status. Her ser dere hvem av dere i bedriften som står ansvarlig for konkurransen. Klikker dere på fanen detaljer, vil dere se om innkjøper har lagt inn at dere skal signere med digital signatur eller ei. Her ligger også alle data som dere må forholde dere til. Vedlagte dokumenter i konkurransen finner dere i linjen under. Dere kan velge å laste ned ett og ett dokument, ved å trykke på syn, eller sippe ned alle dokumentene på din egen PC. Kommunikasjonsmodulen det er direkte mail mellom deg og innkjøpet. Du klikker på plusstegnet for å opprette ny melding, og da ser du at innkjøpet dukker opp som mottaker. I gi tilbudfanen her dukker testsignaturen opp. Jeg anbefaler at dere tester den ut før innlevering. Dere velger om dere ønsker eller ikke ønsker å tilby, og når dere velger å ønske å tilby, sjekk at organisasjonsnummer og navn på bedriften er riktig. Da starter innleveringsprosessen. Vi kommer rett inn i ESPD-skjema. Da her skal det legges inn informasjon. Hører jeg at lyden er... Når det gjelder avvisningsgrunner, skal vi se. Så håper jeg at svaret hos dere blir her. Hvis ikke, så må dere fylle ut mer informasjon til. Da hører jeg at lyden er ganske dårlig, så da lurer jeg på om vi rett og slett skal se om vi greier å få gjort noe med den. Tum, tum, tum. Jeg prøver å sette den i gang en gang til. Hvis dere fortsatt ikke hører lyd, så håper jeg dere bare kan sende meg en melding, og så får jeg heller prøve å kjøre den live. Skal vi se. Da vil dere se at vi har... Prøv nå. Her ser dere hvem av dere i bedriften som står ansvarlig for konkurransen. Klikker dere på fanen detaljer, vil dere se om innkjøper har lagt inn at dere skal signere med digital signatur eller ei. Her ligger også alle datoer som dere må forholde dere til. Vedlagte dokumenter i konkurransen finner dere i linjen under. Dere kan velge å laste ned ett og ett dokument med å trykke på syn, eller sippe ned alle dokumentene på din egen PC. Kommunikasjonsmodulen det er direkte mail mellom deg og innkjøper. Da beklager jeg dette veldig. Da prøver jeg å prate samtidig som filmen går. Og så håper jeg at det fungerer for dere.
For dere hører når jeg prater, håper jeg. Du hører når jeg prater. Supert. Da prøver vi filmen, og så skal jeg prøve å prate over filmen. Så håper jeg det vil lette på opptak for dere. Her ser dere at vi havner inn på fanen status. Dere ser hvem av dere i bedriften som står ansvarlig på konkurransen. Klikker dere på fanen detaljer, vil dere se om innkjøpere har lagt inn at dere skal signere tilbudet i portalen med digital signatur. Her ligger også datoer som dere må forholde dere til. Vedlagte dokumenter finner dere i linjen under der, og her kan dere velge med å laste ned ett og ett dokument, eller sippe ned dokumentene på deres egen PC. Når vi kommer til kommunikasjon, så er dette en mailboks mellom deg og innkjøper. Trykker du på NU-melding, så har du mulighet til å sende direktemelding til innkjøper. Gi tilbud. Her dukker testsignaturen opp. Jeg anbefaler at dere tester den ut før innleveringen. Du velger om du ønsker eller ikke ønsker å tilby, og sjekk at organisasjonsnummer og navn på bedriften din er riktig. Da starter vi med innleveringen. Dere kommer rett inn i SPD-skjemaet, og her skal det legges inn informasjon om leverandør. Det er her dere kan invitere inn underleverandører også. Når det gjelder avvisningsgrunnene som vi kommer til nå, så håper jeg jo at svaret hos dere blir nei på alle punkter. Hvis ikke, så må dere i hvert fall fylle ut mer informasjon til innkjøper i SPD-skjema. Og når dere kommer til kvalifikasjonskrav, så kan det variere fra anskaffelse til anskaffelse hvilke krav innkjøper har til dere som leverandør. På krav rettet imot selve konkurransen, så kan det også variere. Husk at alle linjer må fylles ut med rød stjerne, som dere ser her. Og her kan dere velge status på da miljøkrav og fylle inn tekst, eventuelt laste opp dokumenter. Og så trykker dere neste. Sjekk at hele prosesslinjen er grønn. Ja, den kom litt tidlig, men uansett så kan du laste opp dokumenter til tilbudet og andre dokumenter her. Og hvis du da dobbeltsjekker at denne linjen din er grønn, fordi den prosesslinjen må være grønn, ellers så vil ikke systemet la deg levere tilbud. Og da er det klart for signering, og her kan du velge det sertifikatet du ønsker å signere med. Og når dere har gjort det, så er dere ferdig med levering. Og da skal dere være ferdig med selve signeringen og innleveringen av tilbudet. Når dere har levert, så vil dere motta en mail som da sier at tilbudet deres er innlevert. Da tenkte jeg vi skulle se litt på leverandørsamarbeid, og så håper jeg at dere fikk med lyd nå. Man sier ofte at hvis du trenger et annet selskap for at du skal oppfylle krav til økonomisk kapasitet eller tekniske kvalifikasjoner, eller så kan du si det sånn, er man for liten alene, at man ikke klarer å dekke hele leveransen, da kan man samarbeide. Men vær obs. Altså, samarbeid som har til formål eller virkning å begrense konkurransen, de er forbudt. Da kan vi gå gjennom disse tre forskjellige formene med leverandørsamarbeid som ligger i SPD-skjema som dere skal velge mellom. Den første er da konsortium, eller også leverandørgruppe som den heter. Her skal de i tillegg til kontrakt med oppdragsgiver ha en egen internavtale seg imellom, som blant annet sier noe om organiseringen og fordelingen av arbeidsoppgaver. Oppdragsgiver skal ha en kopi av internavtalen, og gruppen skal utpeke en gruppeleder som skal være representant overfor oppdragsgiveren.
Når det gjelder dokumentasjonsplikten i selve konkurransen, så må man her passe på at alle deltakerne i gruppen leverer komplett sett med dokumentasjon på de kvalifikasjonskravene som gjelder for den aktuelle delen av kontrakten. Men det ligger jo da i egenerklæringsskjema, SPD, som de da skal levere på alle sammen. Da kan vi gå på neste, og det er hvor du trenger en underleverandør for å oppfylle kvalifikasjonskrav. Hvis anbudskonkurransen du ønsker å delta i har noen kvalifikasjonskrav som ditt firma ikke kan oppfylle, har du mulighet til å inngå et samarbeid med et annet firma. Det kan være krav til økonomisk kapasitet eller tekniske kvalifikasjoner, som for eksempel erfaringsoppdrag som ditt firma ikke kan oppfylle alene. Det må dokumenteres på en måte som gjør at oppdragsgiveren er trygg på at det er reelt samarbeid mellom dere. Derfor må dere skrive en samarbeidsavtale som begge signerer og vedlegger i tilbudet. Og i slike tilfeller så må alle firmaene levere komplett egenerklæring på ESPD. Vær obs på at oppdragsgiver også kan kreve at du leverer en beskrivelse av hvordan du styrer leverandørkjeden i kontrakten. Med det menes både din underleverandør og dens underleverandør igjen, hvis de skulle ha noen. Og hvis vi da ser på den siste formen, så er det da underleverandører som brukes til å utføre visse deler av kontrakten. Denne type underleverandører kan være underleverandører som hovedleverandøren ikke støtter seg på for å oppfylle kvalifikasjonskrav, mens man ønsker å bruke til enkelte deler av leveransen i anbudet. Det kan også være tilfelle hvor hovedleverandør ikke vet hvilken underleverandør han kommer til å bruke før han har vunnet kontrakten, fordi man henter priser senere. I slike tilfeller er det ofte ikke nødvendig for underleverandøren å dokumentere alle kvalifikasjonskravene, siden hovedleverandøren selv i prinsippet er kvalifisert. Men oppdragsgiver kan allikevel kreve at hovedleverandør oppgir navn på alle underleverandørene, og i tillegg kreve all dokumentasjon fra alle underleverandørene. Hvis det skal leveres ESPD-skjema i konkurransen, må underleverandørene besvare avvisningsgrunnene. Oppdragsgiver kan også kreve at visse kritiske deler av leveransen kun skal utføres av hovedleverandør. I slike tilfeller skal oppdragsgiveren beskrive hvilke deler det er snakk om. Da går vi over til å se litt på hvordan invitere underleverandør i ESPD-skjema i portalen. Og dette er jo også en ny veileder med innspilt lyd. Men da prøver jeg å snakke mens den filmen går, så håper jeg at dere eventuelt bare hører en av lydene. Hvis det blir mye støy, så håper jeg dere bare kan gi meg en liten indikasjon, for da kan jeg være stille, og så kan vi høre på filmen eventuelt. Det vi gjør da er at vi går tilbake i konkurransen, og i da ESPD del 2, som er opplysningene om leverandør. For det er her vi kan invitere underleverandører i de tre forskjellige delene. Og husk at innleveringen, eller invitasjonen på underleverandør er lik. Altså det er den samme prosessen uansett hvilken du velger. Så da prøver vi, og så ser vi hvordan dette går. Her ser dere at vi er inne i SPD. Som er opplysninger om leverandøren. Da scroller vi oss ned på siden. Den første muligheten er da konsortium. Husk at her gjelder dokumentasjonsplikt i selve konkurransen. Alle deltakerne i gruppen må levere ESPD. Og neste blir jo da hvor dere kan invitere underleverandører for å oppfylle kvalifikasjonskrav. Husk at her må alle firmaene også levere ESPD. Når vi trykker ja her, så vil det dukke opp flere linjer, slik at man kan hente opp leverandøren eller legge inn. Her ser dere at det ligger to underleverandører som er invitert, hvor den ene er kansellert. Her ser dere statusen på da de leverandørene er invitert.
Trykker du på plusstegnet, da kommer det flere valg opp. Du kan ha noen leverandører som ligger i ditt register som du kan hente opp, eller så kan du velge legg til ny. Her må du huske å fylle ut alle linjer med stjerner og passe på at du legger inn riktig informasjon. Da ser dere her at det er mulighet for å legge den til ditt register etterpå. Trykker dere legg til og OK. Så har vi da underleverandør som brukes for å utføre visse deler av kontrakten. Men les denne linjen nederst der, for den er viktig. Hvis innkjøper ettertrykkelig har bedt om at underleverandør skal fylle ut ESPD for underleverandør i konkurransegrunnlaget, skal du svare ja og invitere disse til å besvare deres separate ESPD. Her ser dere hele tiden status på underleverandøren deres. Invitasjonen er helt lik på alle tre uansett, så du trenger ikke å bli nervøs for det. Husk at dere kan legge da leverandøren deres i eget register, og det kan faktisk være lurt hvis du kommer til å bruke samme leverandør i andre konkurranser senere. Når du har lagt inn underleverandøren din, vil informasjonen bli sendt inn til validering i Marcel, og det vil foregå fort, ja, i løpet av en arbeidsdag, men ofte så går det ganske raskt. Og da vil dere se at invitasjonen er sendt. Alle underleverandører du har invitert må være ferdig med å levere sin del før du får signert tilbudet. Det betyr at hvis de ikke har levert, så må du kansellere underleverandøren igjen før du kan få lov å levere. Så sørg for at de besvarer sin del i god tid før tilbudsfristen. Da håper jeg det gikk greit, og så går vi over og ser litt på elektronisk signatur. Nå så vi jo litt på det i filmen i stad, men så, hvis du skal signere med elektronisk signatur, så vil du få vite om det når du leser det i konkurransen. Men hvis det står i teksten, og det ikke dukker opp i innleveringen, eller du ikke finner testen på e-signaturen, så vil den ikke dukke opp for de andre leverandørene heller. Så da leverer du bare tilbudet uten elektronisk signatur. Men husk da at tilbudet må signeres av en bemyndiget person, eventuelt signeringsfullmakt. Når du skal signere elektronisk signatur, så anbefaler vi at du leverer tilbudet i god tid før fristens utløp. Ikke vær i siste liten, for plutselig så trenger du hjelp nå, og så kommer du ikke gjennom til noen som kan hjelpe deg, og da kan plutselig løpet være kjørt. For det er dere som har ansvaret for å levere tilbudet i tide. Kvalifiserte sertifikater kan være, om de er personlige, som for eksempel BankID, personsertifikat fra Bypass, eller om det er ansatt eller virksomhetssertifikat. Det anbefales å bruke en signatur som eies av virksomheten, og en slik signatur det kalles et virksomhetssertifikat. Men skal vi se litt på hva som er viktig for dere å passe på? Lever all dokumentasjon som kreves. Følg strukturen og kravet til tilbudets utforming som er oppgitt i konkurransegrunnlaget. Fordi kreative prismodeller og ukjente priselementer fra dere er sjeldent noe god idé. Hold deg til det prisregimet som er oppgitt, slik at innkjøper lett får oversikt over tilbudet ditt og forstår tilbudet ditt. Dobbeltsjekk at det du skal levere er riktig utfylt. Slurv er en av de vanligste feilene som blir gjort, og som kan gjøre at man fort kan bli valgt vekk. Som for eksempel at man glemmer å endre tilbudets gyldighet hvis innkjøpet krever 3 måneders vedståelsesfrist, og dere har 30 dager som gyldighet i tilbudsmalene deres. Bruk en kollega til kvalitetssikring, altså det kan lønne seg. Husk at meldinger fra innkjøper, det kommer til e-posten til den personen som står ansvarlig for konkurransen. Tilbudet må signeres av en bemyndiget person, eventuelt signeringsfullmakt. Og skal tilbudet leveres med elektronisk signatur, sjekk i tilfelle at alt fungerer før du skal levere tilbudet. Leverte tilbud kan endres helt frem til tilbudsfristens utløp, for det er det siste tilbudet som regnes som det endelige tilbudet.
Og husk, lever tilbudet i god tid før fristens utløp. Jeg kan ikke få sagt noen ganger. Tenkte bare vi skulle ta litt om regelverket i offentlige anskaffelser om likebehandling og forutberegnelighet. Det er bare kjekt at dere vet. Fordi bakgrunnen for disse prinsippene er blant annet at alle interesserte tilbydere skal ha samme mulighet til å vinne kontrakten. Skal alle vilkårene for konkurransen være kjent. Kravet til dokumentasjon er lik for alle. Like situasjoner skal behandles likt for alle tilbydere. Og husk at kravene gjelder uansett om oppdragsgiver kjenner firmaet fra før eller ei. For det er ingen tvil om at vinnerne, vinnerne kan spillereglene. Skal man vinne anbudskonkurransen, så må man kjenne spillereglene som ligger til grunn for å kåre en vinner. Dette gjelder i alt, enten det gjelder i sport eller det handler om anbudskonkurranser. For dessverre viser det seg at det er mange som ikke tar seg tid til å lære reglene. De fleste synes det er gørr kjedelig å lese forskrifter, og dessuten så er stoffet ofte litt vanskelig å finne frem til. Men det er ofte verdt det. Da skal vi se litt på og når det er muligheter for samspill mellom offentlige og leverandører. For det er jo når konkurransen er under planlegging og ikke har blitt publisert ut ennå, det er da du kan komme med innspill og eventuelt gi informasjon om nye, bedre og eventuelt flere muligheter enn hva kanskje innkjøpet kjenner til fra før. Det som vil hjelpe dere er jo å få vite om hva de skal gjøre før de publiserer ut konkurransen. For når konkurransen er publisert, så må dere følge de kravene som er skrevet i anbudet. Det finnes muligheter for å finne ut hva offentlige skal kjøpe inn fremover, som kan gi deg en unik innsikt på hvilke anbud som skal publiseres fremover. Du kan finne informasjonen om hva de offentlige har lagt i budsjettene sine, eller informasjon om hva de har besluttet at de skal gjennomføre av innkjøp etter kommune, byråds og fylkesmøter. Dette er offentlige investeringsplaner. Offentlige budsjetter og investeringsplaner er informasjon om hva de har satt av penger til når det gjelder investeringer i kommuner og fylker. De offentlige budsjettene og investeringsplanene gjelder i all hovedsak for inneværende år og opp til 3 år frem i tid. Denne informasjonen kan jo gi dere en mulighet til å starte en tidlig dialog før anbudet blir publisert ut, som gjør at dere kan stille spørsmål, komme med forslag, gi tips til anbudsplanene, rett og slett komme i dialog med innkjøper. Mercell leverer varslingstjeneste på denne type informasjonen, så hvis det er interessant for dere, så ta kontakt med oss. Du har noe som heter utløpende rammeavtaler. Altså, du har mulighet til å følge med når rammeavtaler utløper. Det kan gjøre deres kommende salgsaktiviteter mer forutsigbare, og dere kan komme i dialog med innkjøper her også før anbudskonkurransen blir publisert ut igjen. For hvis dere klarer å holde oversikt på datoer for utløpet av rammeavtalen, selve avtalen, oversikt over hvilke varer og tjenester som ligger i avtalen, så er dere godt rustet til neste runde. Hvis dere i tillegg vet hvem som sist hadde kontrakten og hvem som var ansvarlig for anbudsprosessen hos innkjøper ved sist anskaffelse, så er dere bra stilt. For rammeavtaler skal jo som sagt tidligere i all hovedsak ikke vare mer enn totalt 4 år. Og dette er jo også informasjon som Mercell kan tilby på varslingstjenesten sin. Så igjen, vil dere vite mer om dette, ta kontakt med oss. Da har vi vært gjennom ganske mye informasjon med litt klabb og babb. Jeg håper at noe av det her har vært nyttig for dere. Jeg tar ingen oppsummering her ved at dere mottar da denne presentasjonen på mail i etterkant av webinaret. Så da kan vi heller bruke tiden på spørsmål hvis noen av dere har noen spørsmål. Hvis det er så at jeg ikke klarer å svare på alle spørsmålene på strak arm, så vil dere motta de svarene som er mulig å fremskaffe på mail i etterkant. Så da får vi se. Nå var det mye her angående lyd. Skal vi se. Dersom bid manager selgers personlige bank-ID fungerer ved test, kan vi da være sikre på at en
kan levere dette med, i stedet for virksomhetssertifikat når de signerer tilbudet elektronisk også? Ja, det er helt riktig. Du har muligheten til å gjøre det, men vi anbefaler at dere bruker virksomhetssertifikat. Ved levering av reviderte tilbud, innen utløpt tidsfrist, kan man gjøre endringer i innleverte tilbud, eller må man hele tiden, eller må hele tiden tilbudet lastet opp på nytt. Altså når du velger ny innlevering, så vil de dokumentene som du har lagt inn, de vil ligge der. Så da sletter du de dokumentene du eventuelt ikke ønsker å ha der, eller som du ønsker å bytte ut, og så laster du opp de nye dokumentene. Og så sender du tilbudet og går igjen. Så alt blir liggende når dere da ønsker å levere nytt tilbud innenfor tilbudsfristen. Ja, når det gjelder SSA-D i forhold til rammeavtale, som kan vare mer enn 7 år, og eventuelt 5 år, også med opsjoner i tillegg, så har ikke jeg lyst til å svare deg her og nå på det. Det er noe jeg eventuelt kan ettersende i mail til deg, Hilde. Da er det en som lurer på hva måtte legges med vedrørende konsortium. Og der er det sånn at alle deltakere i den konsortiumgruppen må levere fullt ESPD-skjema. Det vil du også få i den oppsummering PowerPointen. Hvorfor vi anbefaler virksomhetssertifikat er fordi at ellers er det du som stiller deg personlig ansvarlig egentlig for tilbudet. Signerer du med virksomhetssertifikat, så er det bedriften som står ansvarlig for tilbudet. Så får jeg spørsmål om et offentlig anbud som nå med varighet på 4 år pluss opsjon på 1+1 år, om det er innenfor regelverket. Ja, det er nok helt sikkert det, fordi det er forskjell, spesielt innenfor forskjellige sektorer også. Så uten at jeg kan si direkte her og nå at ja, det er riktig, at det stemmer nok og er nok innenfor, så kan du heller sende meg en mail, Jan Terje, og så kan jeg sjekke opp i forhold til da det anbudskonkurransen som du nå skal besvare. Et spørsmål her. Noen ganger ser vi at prisskjema mangler forespørsel om enkelte tjenester vi vet kunden vil trenge. Hvordan skal vi forholde oss til det? Altså, da har du kommunikasjonsmodulen som du har muligheten til å stille dette direkte spørsmålet til innkjøpet på. Og det vil jeg anbefale at du gjør. Fordi hvis dette gjelder, du mener dette gjelder, så gjelder det for alle, og da må eventuelt innkjøper også sørge for at det blir tilgjengelig for alle de andre deltakerne i konkurransen. Så still spørsmål i kommunikasjonsmodulen til innkjøper hvis dere har noen spørsmål om selve konkurransen. Virksomhetssertifikat, det er altså enten en bank-ID eller et annet sertifikat som du kan skaffe på selve bedriften din. Hvis du ønsker å få mer informasjon om det, så send oss en mail, og så skal vi hjelpe deg med å henvise til de vi kjenner til som har virksomhetssertifikater. Som nyetablerte så har vi ikke en kreditscore. Er det oftest et absolutt krav? Ja, det er det. Og det er jo der hvor du eventuelt har muligheten til å bruke en leverandør ved siden av, som da eventuelt kan oppfylle de kravene for deg. Ja, som sagt, jeg kan sende informasjon om hvordan dere kan få tak i virksomhetssertifikater. Når man skal hake av for å levere konsortium eller leverandørgruppe, er jeg blitt forvirret av det. For man bruker jo gruppa for å oppfylle kravene. Nei, der så skal alle,
alle deltakerne i gruppa levere full SPD. Så der må alle fylle ut. Vi se. Da fikk jeg spørsmål angående å levere flere alternative tilbud som hvert og et selvstendig dekker alle krav i anbudsforespørselen. Da tror jeg at innkjøpere har åpnet opp for at det er mulig. Jeg har heller ikke lyst til å svare direkte på den, så den vil du få svar på i mail, Jan. Hvordan ser vi hva som vil komme ut av, av kommende kommunale forespørsler? Altså det er jo da det vi kaller offentlige budsjetter eller offentlige salgsleads. Det er da informasjon som vi henter på de forskjellige kommunesidene om hva de har bestemt at de skal gjøre av kjøp fremover. Så det har du mulighet til å få, få varsling om av Marcel hvis du ønsker. Og der så ligger det ofte en kort tekst om hva de har tenkt å gjøre. Og det, informasjonen der har du også mulighet til å bruke for å komme i dialog, altså kanskje tipsa innkjøper om, om hva som dere har å tilby, hvilke muligheter som ligger der før de eventuelt legger ut anbudskonkurransen og legger inn de kravene de, de da er ute etter. Hvis det vilkår som vi ikke kan innfri, for eksempel betalingfrist 60 dager, er det noe vi kan legge inn forbehold om? Eller må alle vilkår innfris slik det er beskrevet? Altså, det, jeg vil jo anbefale at man ikke legger for mange forbehold. For det gjør igjen, som vi gikk gjennom i sted, at innkjøpet lett kan velge deg vekk. For da er det plutselig interessant med en annen leverandør enn deg, hvis, hvis dere ikke har mulighet til å utfylle de kravene som de har satt til konkurransen. Så du kan gjøre det, men, men jeg tror at jeg vil anbefale deg å ikke gjøre det. Da tenker jeg at jeg takker for meg. Hvis dere har noen flere spørsmål, så har dere altså mulighet til å sende inn de. Og så vil vi forsøke å svare på disse spørsmålene etter hvert. Da vil dere få svar på de på mail. Vi rekker en til her. Har du noen erfaring med når oppdragsgiver velger å bruke intervju, hva som vektlegges i disse? Nei, Ronny, det har jeg ikke. Men jeg har nok helt sikkert noen på huset som har det, som vi eventuelt kan spørre. Så jeg skal sjekke med et par av mine dyktige kollegaer, og så kan vi se om vi kan gi deg noe smart svar på det, Ronny. Kan for eksempel to elektroentreprenører gis tilbud sammen på større forespørsler? Ja, altså det, dere kan jo samarbeide. Hvis, og da har dere jo muligheten til å gjøre disse forskjellige, de tre forskjellige leverandørsamarbeidene som ble beskrevet. Så det som er viktig er igjen det at, dere, at det blir sett på som et reelt samarbeid. Og at dere ikke ser ut som dere har tenkt å begrense konkurransen med at dere samarbeider. Da takker jeg for meg, og så ønsker jeg dere en fortsatt fin dag, og så beklager jeg at filmene ikke fungerte som det skulle, men det skal vi sørge for at fungerer til neste runde. Ha en fortsatt fin dag alle sammen.